for de representantene som er kommet, så er altså alle dokumentene nå kommet både på mail og i politikerportalen. Men går dere i portalen, så må dere oppdatere dokument. I politikerportalen så anbefales det å gå inn i dokumentet og ikke i de boblene, for det er sånn, det her når vi bruker B, C, D, A og så videre, så har det vanskelig for å takle det. Men på saken i portalen så ligger alt. Da settes fylkestinget. Det første fylkestinget må ta stilling til, det er om vi skal eller kan behandle sak 210-2019, altså tilbudsstruktur, uten at endre dokumenter ligger ute i 6 timer. Hvis fylkestinget er enige om det, så kan vi sette i gang behandling nå. Kan fylkestinget tilslutte at vi avvik 6-timersregelen? Det kan fylkestinget enstemmig. Så får vi heller bruke litt tid på å bla oss gjennom det, men det er egentlig sånn som så fylkesordføreren ser det, så er det ikke noe sånn spesielt nye ting. Det er bare at avstemninger i komiteen, oppheng i systemet og så videre har laget litt krøll. Men i forhold til det som har foregått i komiteens arbeid, så tror jeg at det er sånn noen, eller det er ikke noenlunde rett nå, nå er det rett. Da gir jeg ordet til saksordfører Marius Meisfjord Jøsevold, vær så god. Takk skal du ha, fylkesordfører. På vegne av utdanningskomiteen så må jeg jo bare beklage at det har vært kluss i vekslinga. Men jeg tror, som fylkesordføreren sa, så skal vi klare å lose oss hjem. Jeg skal bare, gi en liten redegjørelse for hva det er som har gjort at vi er kommet dit. Og grunnen til at vi fikk trøbbel i dag, det var det at vi konstaterte at når vi gjorde endringer i komiteen i går, så hadde vi ikke tatt ut en del av den opprinnelige teksten, noe som da innebar at vi har gjort et vedtak som både var for og imot oss selv.
I tillegg så ble det litt problematisk når representanten Per Anton Nesjan plutselig ble høyremann. Og det gjorde det at voteringen framstod som litt spesiell. Vi vet jo at den gode Nesjan har representert flere partier i denne salen, men han var vel ikke klar for å bli høyremann helt ennå. Så da, fylkesordfører, skal vi prøve å lose oss gjennom dette her. Det vi la til grunn var jo fylkesrådets innstilling, som jo denne salen har vært kjent med lenge. Den fikk null stemmer og falt. Så var det et helhetlig endringsforslag fra Høyre, Fremskrittspartiet, Venstre, Rødt og MDG, som fikk tre stemmer og falt. Jeg går ut fra at de kommer til å bli redegjort. Så var det da et helhetlig endringsforslag fra SV, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og KrF, som der punkt 1, 2, 3, 4 B og C, 5 A, 6 A, B og C, 8 A og D, 9 C, 10, 12 D, 13 A, 15 A, C og D, 16 C, 17 og 19 var enstemmig vedtatt med 8 stemmer, mens punkt 4 A, 5 B, C og D, 6 D, 7, 8 B og C, 9 A og B, 12 A, B og C, 13 B, C og D, 14, 15 B, 16 A, B, D og E, 18 var vedtatt med 5 stemmer mot 3 stemmer for det andre forslaget. I tillegg så var det et forslag i punkt 11 som Rødt hadde, som ble satt opp imot det opprinnelige forslaget, som falt med 3 stemmer. Da, fylkesordfører, hvis jeg får lov, så vil jeg gjerne knytte noen få kommentarer til det vi nå har framfor oss. Og det er jo sånn, fylkesordfører, at høsten 2020 så skal det altså innføres en ny nasjonal yrkesfaglig tilbudsstruktur i videregående skole. Dette betyr at vi skal gå ifra 8 til 10 program. Det betyr at den øvelsen vi gjør i år kanskje blir enda større og enda mer krevende neste år. Og problemstillingen kan på mange måter oppsummeres sånn. Hvordan skal vi møte arbeidslivet sin etterspørsel av kompetanse samtidig som man står overfor strammere økonomiske rammer og færre elever? For fylkesordfører, det er jo faktisk sånn at i år har vi 3368 elever på VG1. For 8 år siden hadde vi altså 500 flere. Men bare om 4 år fra nå, så vil vi altså ha 450 færre enn i dag. Og nå er det jo ikke sånn, fylkesordfører, at vi skal diskutere budsjett i denne saken. Men jeg går ut ifra at for alle i denne salen, så er det åpenbart at med mindre penger, som jo følger av mindre 16-åringer, så blir det også færre tilbud. Men fylkesordfører, jeg mener at fylkestinget gjennom behandlingen av denne saken har laget en god fordeling mellom yrkesfag og studiespesialisering. Vi har prioritert tilbud som er viktig for Nordland og viktig for de regionene de ligger i. Og da vil jeg jo spesielt ta fram at et samlet fylkesting ser ut til å kunne gå inn for å opprettholde landbruksutdanningen på Kleiva, går inn for å opprettholde Steigen og Knut Hamsun. Vi så i Brønnøysund at det var tusenvis av, for ikke å si titusenvis av lastebiler som var ute i gaten og demonstrert for tippfagene der. De leverer vi. I tillegg så leverer vi også idrettslinja på Fauske. Det er jeg veldig glad for. Dette er selvfølgelig ikke sånn at det er optimalt. Vi skulle vel alle sammen ha ønsket at vi kunne gi et enda bedre tilbud. Men innenfor de rammene og innenfor de mulighetene vi har, der vi også skal prioritere mange andre ting, så mener jeg dette er et godt forslag, et godt tilbud, som vil være til det beste for både ung og gammel i Nordland. Takk. Takk. Da er neste som legger frem forslaget Jim Simonsen Jensen, vær så god.
Tack fylkesordförer. Ja, det är en speciell sak och den har tagit tid att behandla och det är för att vi har haft goda och grundiga debatter i kommittén. Sammen med Høyre, FRP, Rødt, Venstre og MDG så fremmer vi et helhetlig endringsforslag i denne saken. Og det kommer jeg ikke til å referere opp til nå, for det ligger ute. Vi har fått sendt det på mail, så jeg går ut ifra at alle representantene er viden kjent, for det. Er kjent med det. Dette fikk som kjent ikke flertall, men jeg vil igjen understreke at en samlet opposisjon som nå står i lag mot det flertallet som kom ut ifra denne komiteen. Så, fylkesordfører, vil jeg gjerne knytte noen argumenter til det. Det er ikke lett dette med struktur. Det er en tøff sak som mange har engasjert seg i. Senterpartiordfører og fylkestingsrepresentant Kurt Jensen sa det så godt i avisen. Det eneste som tjener penger på denne saken er fakkelselgerne. Og ja, det er jeg enig i. Når vi nå ser hvordan dette utfallet er ferd med å gå. Vi har vist gjennom vårt budsjett at det er mulig å beholde den strukturen vi har i dag. Det at man har en videregående skole, kvalifiserte og gode etterutdannede lærere, er det beste vi kan gi til elevene våre. Kvalitet ligger i det å kunne følge eleven gjennom et helt løp, og ikke starte å stykke opp løpet og sende dem av gårde halvveis. Det å ha mer selvstyre i de ulike, hos de ulike utdanningsområdene vil sikre at lokale skoler i samarbeid med lokalt næringsliv vil sammen utforme det utdanningstilbudet som ligger. For eksempel så har vi teknisk industriteknologi som blir nedlagt på Mo i Rana, der lokalt næringslivet står med hendene i været og lurer på hvor de skal få lærlinger fra. Og det er ikke bare i Rana dette skjer. Dette oppleves over hele fylket. Jeg registreres at det har vært skyldt på regjeringen i ett og alt. Uansett hvor man snur seg, jo, så er det regjeringens feil. Men når man drar ut og annonserer at det blir en ny tunnel eller en ny vei, ja, da er det oss, da er det vi som blir rosa, ikke Erna. Faktum i dag, som jeg ser det, er at posisjonen har to alternativ. Det ene er jo selvfølgelig å støtte forslaget fra opposisjonen og bevare linjen vi har i dag. Ellers så synes jeg at det er rart at vi ikke bare har kommet med et utsettingsforslag som sier at vi fryser strukturen slik den er i dag. Og venter to år for å se om Vedum kanskje vinner valget og kommer å redde Nordland fra den fortapelsen vi er i. Takk. Da er neste Per Anton Nasje fra Rødt. Ja, fylkesordfører, ettersom fylkesordføreren har litt problem med forskjellige navn i Rødt, så må fylkesordføreren bruke hele Nesjan, ikke Nesje. For øvrig er jeg godt tilfreds med at det kom en rett nå i forhold til hva partiet hører til. Og saksordføreren burde jo ha førstehånds kjennskap til det. Jeg vil da fremme det forslaget som ikke enda er fremme, som går på punkt 11, Saltdal videregående skole, som da er et motforslag til komiteens innstilling. VG1 design og håndverk legges ned, og helse og oppvekst opprettes. Så vil jeg knytte noen kommentarer til det. I sammendraget til saken så står det tilbudsstrukturen for videregående opplæring i Nordland er et av de viktigste redskapene for å sikre fylkets framtidige kompetansebehov. Nordland skal ha et utdanningstilbud av høy kvalitet og som gir våre ungdommer gode framtidsmuligheter og et godt grunnlag for å videreutvikle evner og interesser. Og så avslutter saken ifra rådet med innstilling som foreslår å legge ned 29 linjer. Det er vel ikke samsvar i mellom start og slutt her, selv om posisjonen har redusert antallet nedlegginger med 4. Rødt kan ikke se at det er riktig at fylkestinget skal vedta å legge ned i Helenion og går i fellesforslaget
fra Rødt, MDG, Venstre, Høyre og Fremskrittspartiet inn for å beholde dagens tilbudsstruktur. Det betyr at alle linjene som foreslås nedlagt i posisjonsett forslag gjøres søkbare. Det betyr ikke at alle linjene blir opprettholdt, men at det er elevens søkning til linjene som vil avgjøre om en linje skal opprettholdes eller ikke, og ikke et vedtak i fylkestinget. Det er stor forskjell på at en linje ikke blir opprettet fordi at søkningen er for liten, og at det gjøres umulig å søke den utdanningen som eleven ønsker seg. Ifra de som har representert skolen på dette tinget, er det framholdt at det mest framtidsrette er å opprettholde studietilbudet som søkbart. Og Rødt er altså enig i det. Og reaksjonene på nedleggingsforslagene har vært sterk i vårt lokalsamfunn. Og hvis en skal få et rett bilde av det, så burde en kanskje måle den demonstrasjonen som var i Brønnøysund i hestekrefter. I tillegg kommer at det om cirka et år skal legges en fireårig plan for tilbudsstrukturen for videregående opplæring i Nordland, og da ser vi det som naturlig å opprettholde tilbudet frem til da. Når det gjelder finansieringen av forslagene, så viser vi til saken om økonomiplan og budsjett som kommer i morgen. Rødt vil da stemme for de forslagene som er fremlagt i den, når vi kommer så langt i sak. Takk. Det var neste taler Hilde Holand fra KrF, deretter Joakim Sennesvik Høyre. Fylkesordfører, det er adventstid, og kjøttruller skal syes, og fisk skal lutes, og lefse skal bakes. Nå har vi den hardeste ria, heter i en julesang. Og akkurat den linja av sangen ga først skikkelig mening når det startet i politikken. I et kommunestyre i en kommune i Nordland, og deretter her i fylkestinget. Og den hemmelige julestria fremstod etter hvert som en drøm i forhold til det man gjennomgår i politikken. For den virkelige julestria, det er de årvise manøverene som alle politikere må gjennom, både når det kommer til budsjett og handlingsplaner. Og her i fylkestinget gjelder det også tilbudsstrukturen. Og det er ikke sånn at tilbudsstrukturen eller budsjettet kommer som julaften på kjerringa. For vi vet at den kommer. Og vi vet at det er hardt, og vi vet at det blir hardt. Og fremstill det på noe annet vis, enten man skal gjemme realitetene bak frie skolevalg, eller hva det enn måtte være, så kommer vi ikke unna realiteten. Og realiteten er at vi har nedgang i antall elever. Noe som gjør noe både med de økonomiske rammen, og på mange måter de faglige rammen, altså tilbudsstrukturen. Vi har for få elever til å dekke arbeidslivets behov for arbeidskraft i Nordland. Og vi har en desentralisert skolestruktur, og vi ønsker å ha en desentralisert skolestruktur. For å få denne kabalen til å gå opp, og for å nå de målene vi har satt oss, og for å ta det politiske ansvaret vi har for den viktigste ressursen vi har i dette fylket, nemlig ungdommene i Nordland, så må vi justere tilbudsstrukturen for ungdommene, for arbeidslivet og for Nordlandssamfunnet, innenfor de rammen vi har og innenfor de rammen vi kommer til å få. Og det gjør ondt, og det gir opprør, og det er vemodig, men å ta ansvar kan av og til føles sånn. Å ta ansvar krever også handling. Og det mener jeg, fylkesordfører, at posisjonen gjør i denne saken. Vi tar ansvar, og vi viser handling. Da er neste taler Joakim Sennesvik Høyre, deretter Per Gunnar Skotom. Vær så god, Joakim Sennesvik. Takk, fylkesordfører. Vi har noen utfordringer i fylket vårt som vi alle kjenner godt til. Vi blir ikke flere folk. Store deler av fylket sliter med fraflytting. Vi har et næringsliv som går godt, men vi må ha folk til å fylle jobben. Forslaget opposisjonen fremmer nå er det samme som Høyre fremmet i fjor under tilsvarende sak. I praksis betyr forslaget vårt at elevene har større valgfrihet.
Det gir flere elever mulighet til å bo hjemme mens de tar videregående opplæring. Det gir næringslivet en mulighet til å rekruttere tiltrengt arbeidskraft. Og det gir flere en mulighet til å jobbe og bo i fylket. Når vi diskuterer årsaker til fraflytting og hva som skal til for å beholde ungdommen i fylket, så er mulighetene for utdanning et helt sentralt tema. Hvis vi faktisk mener at ungdommen er den viktigste ressursen vi har i dette fylket, ja, så må vi faktisk vise det i praksis. Høyre er opptatt av skole. Det er den viktigste oppgaven vi har i denne salen. Og vi kommer til å snu hver eneste stein andre steder før vi kutter i utdanningstilbud. Jeg er redd for at et kutt som vi nå står overfor, vil føre til at vi havner i en negativ spiral. Et mindre mangfoldig utdanningstilbud vil gjøre det mindre attraktivt å utdanne seg i Nordland. Vi kan få flere som ikke fullfører videregående opplæring med det forslaget som dessverre ser ut til å bli vedtatt nå. På lang sikt så lønner det seg å investere i utdanning. Da neste taler Per. Unnskyld. Joakim Sennesvik pådro seg en replikk. Kim Haugen Skei, Senterpartiet, pluss Bjørnar Skjæran har en replikk. Og oppfatter jeg også Dagfinn Olsen har en replikk. Det var tallet. Greit. Vær så god. Takk, fylkesordfører. Det er godt å høre at Høyre er opptatt av skole. Det setter vi stor pris på. Men det kommer noen skurringer inn i bildet når Høyre sier at de er opptatt av skolefylkesordfører. For det jeg ser mangle i det representantens innlegg her er forutsigbarhet for ansatte, forutsigbarhet for elever, og snakke om en negativ spiral, fylkesordfører. Hva vil skje dersom at fylkestinget ikke er i stand til å styre økonomisk forsvarlig med fylkeskommunens penger? Jo, da vil vi etter hvert må begynne å legge ned skoler, vi må legge ned studiesteder, og da vil man få en enda større konsekvens for elevene i Norge. Vi har hørt en barnehage som var her og sang at barn har rett til, og barn har rett til at vi styrer forsvarlig. Ja, takk, fylkesordfører. Ja, altså, jeg vil jo si at forslaget vårt er forsvarlig. Vi kommer til å legge inn penger til å opprettholde strukturen sånn som den er i dag, og det betyr at vi har ikke til hensikt å fjerne noen lærere uansett. Så det er jo ikke noe, dårlig forutsigbarhet for lærere i det forslaget som ligger hos oss. De som nå eventuelt, dersom det er noen klasser som ikke opprettes etter at søknadsfristen er ute, ikke har en egen klasse, de skal man alltid klare å finne noe å gjøre for. Og så er det sånn, nå hører jeg jo at vi beveger oss jo i gråzonen for økonomidebatten, men den Kaupang-rapporten som vi har fått presentert, den viser jo at fylkeskommunen dessverre har vært for dårlig styrt de siste årene. Og det er jo derfor at man er i den situasjonen man er i dag. Takk. Det neste som har replikk, det er Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet. Vær så god. Fylkesordfører, jeg opplever at et sentralt element i opplegget til opposisjonen handler om kombinasjonsklasser. Jeg finner derfor rett å referere hva kunnskapsministeren i Kunnskapsdepartementet skriver om det. Det er utformet yrkesrette og yrkesfagspesifikke deler for læreplanen på yrkesfag i videregående opplæring. Dette gjelder for fagene i matematikk, naturfag, norsk og engelsk. De yrkesspesifikke delene skal utgjøre 20-30% av læreplanene på det aktuelle trinnet. Og så er det jo også sånn at største del av timene både på VG1 og VG2 er spesifikk for yrkesfaget i utgangspunktet. De her programfagene, de utgjør 2/3 av timene på VG1 og 3/4 av timene på VG2. Jeg skjønner ikke det. Jeg kan godt tenke meg til at Høyre sin representant forklarte meg hvordan man skal spare noe på kombinasjonsklasse med et sånt rammeverk rundt det. Takk. Ønsker representanten å svare?
Ja, fylkesordfører. Det er jo riktig at elevtallet går ned. Vi er jo ikke sikre på at alle klassene som vi foreslår å opprettholde blir fylt opp. Men det vil vi jo få se i den saken som kommer. Og så legger vi inn tilstrekkelig penger, sånn at på det økonomiske så skal ikke det være noe problem. Og jeg tenker at når vi er i en sånn vanskelig situasjon som vi er i nå med det, den nedgangen i elevtallet, så mener jeg også at dette fylkestinget er nødt til å tenke nytt. Vi må prøve ut noen nye ting, eller prøve ut ting man kanskje ikke har gjort så mye av tidligere. Takk. Da var det representanten Per Gunnar Skott om. Vær så god. Deretter er det Odd Arne Andreasen. Takk, fylkesordfører. Når Rødt går inn for å videreføre alle de foreslåtte nedlagte linjene, så er det også for å kunne signalisere til Nordlandssamfunnet og utfordre posisjonspartiene på at dette bør være et signal til en motstrategi mot den sentraliseringspolitikken som ikke minst også posisjonen i en rekke anledninger da protesterer på. Rødt har som langsiktig strategi at vi ønsker å mobilisere den norske befolkningen, inklusive Arbeiderpartiet, Senterpartiet, KrF, Gjerne og SV, til å være med på å vise for folk i dette landet at det er mulig å bo der vi bor, leve der vi bor og få den utviklingen som vi fortjener både på utdanning og ikke minst også på arbeid. Så det er en faseplan, sånn som vi ser det, knyttet til å vinne et valg om 2 år. Og jeg la merke til at en høyre representant mente at det var bare Vedum som skulle vinne et valg om 2 år. Nei, vi har tenkt å være med på det, fylkesordfører, og vi håper også at det kan være andre som på samme plattform kan være med på det. Nå må vi i første omgang ikke prate om penger, nå må vi snakke om hva vi faktisk har her. Vi snakker om folk, og nå har vi berørt de her spørsmålene før i dag, knyttet til andre debatter. Men vi må ta utgangspunkt i folk, for at det er ikke bare den viktigste ressursen vi har, men egentlig så er det den eneste ressursen vi har. For uten folk så ligger det bare noe metall inne i fjellet, og det er noe fisk som svømmer i havet, og sånn kunne jeg fortsatt, og noe vann som renner ned fjellsidene. Men vi skal ha folk som på basis av det finnes naturgrunnlag for, både produserer, bygger ut, installerer, driver, selger, klipper hår og så videre, og lager røranlegg for bada våre. Og sånn, det må vi ta utgangspunkt i. Og fylkesordfører, en del av vår motstrategi er det at vi må se på, nei, vi er faktisk nødt til på bakgrunn av den demografiske utviklingen begynne å se på, vi må faktisk akseptere en mer kostbar videregående skole, hvor vi har faktisk færre elever i klassene som en forutsetning for å drive en del av skolene våre videre. Hvis man passerer Saltdal videregående skole på kveldstid, så er det som oftest lys i vinduene, fordi at det foregår sosiale og kulturelle aktiviteter der. Det er et senter for ungdommen også på kveldstid, også et sted hvor de møter andre ungdommer i samme bygda på samme sted, som ikke går på den videregående skole, hvor man da utvikler vennskap, man har et rikt personlig og sosialt liv, man treffer nye, man finner seg kjærester, og man etablerer familier i de områdene jeg bor. Og penger, fylkesordfører, det skal jeg komme tilbake til i et senere innlegg, men nå skal jeg tegne meg ifra salen. For det har vi, og da det kommer jeg til å referere i en debatt i morgen også. Vær så snill og gå inn på vedleggende tertialrapport 2019 vi behandlet i oktober. På side 4 og 5 så er det beskrivet i detalj, og for å ta regnestykket, i frie midler så har vi 2.196 millioner kroner. Takk. Da har representanten pådratt en replikk. Kim Haugen Schei, vær så god, Senterpartiet. Takk for det, fylkesordfører. Jeg tillater meg å reise noe av de samme spørsmålene på nytt. Representanten sier at vi snakker om folk. Det er jeg meget glad for at vi tenker på i denne saken, for skole og utdanning, det omhandler folk og bare folk og fremtiden vår i Nordland. Men da ønsker jeg å reise samme spørsmål igjen, fylkesordfører. Det med forutsigbarhet for folk og innbyggere i hele Nordland fylke. Hvordan skal vi vite, eller hvordan skal eleven vite, fylkesordfører, om den linja eleven søker på blir startet opp? Hvordan skal læreren kunne vite om læreren skal undervise i de fagene han er ansatt til å undervise i, fylkesordfører? Det ville vært meget interessant å få et svar fra representanten Kottum her. Da vil representanten svar. Ja, takk, fylkesordfører.
Er det sånn at gruppeleder for Senterpartiet mener at svaret på det å legge ned 25 linjer? For da blir tydeligheten mye større. Da neste inntegnet taler Odd Arne Andreassen, Senterpartiet. Deretter representanten Mai Valle. Fylkesordfører. For Senterpartiet har det i denne saken vært viktig å opprettholde skolene og skolestedene. I Nordland så kommer vi i fremtiden til å leve mye av naturnæringer, industri og reiseliv. Og til dette kreves det kompetanse i bedriftene i hele Nord-Norge, i hele Nordland. Utfordringen vår det jo det at vi er færre elever. Vi har ikke nok elever til egentlig å tilfredsstille behovene i næringsliv og til høyere utdanning. Så det sånn at vi må ha yrkesfaglinje på de fleste studiestedene, sånn at de her 15-16-åringene slipper å flytte hjemmefra. Det er viktig for oss. Vi har derfor gjort noen sånne justeringer i det opprinnelige forslaget som kom ifra fylkesrådet for å gjøre belastningen minst mulig. Og jeg veldig glad for det helhetlige forslaget som vi kommer fram til nå etter denne behandlingen i komiteen. Det her endringene som vi har gjort gjør jo også noe med resten av budsjettet som kommer til å komme i den økonomisaken når de legger frem i morgen, og det vil ha noen konsekvenser. Men de får vi ta fordi at vi mener det viktig å satse på ungdommen i Nordland. Takk. Da har representanten pådratt en replikk. Joakim Sennesvik, Høyre, vær så god. Fylkesordfører, Senterpartiet sin fylkestingsrepresentant og ordfører Kurt Jensen har uttalt at det heller burde kuttes i administrasjon enn i skoletilbud. Kan representanten oppklare hva som egentlig er Senterpartiet sin politikk? Da vil vel representanten svare. Vær så god. Takk. Også i Senterpartiet foregår det jo diskusjoner innad om hva som er det riktige og jeg skal se hvor vi må prioritere og ikke prioritere, og i denne saken så er det gjort en prioritering i fylkestingsgruppa og i styret i Senterpartiet. Da neste taler Mai Valle, deretter Siriana Stormo Pettersen, Miljøpartiet De Grønne, vær så god. Fylkesordfører. Venstre mener i likhet med resten av opposisjonspartiene at det er viktig at vi opprettholder tilbudene på dagens nivå. Det er fremhevet at vi skal ha såkalt regionvekst, og da må vi ha en skole som fungerer. Vi har derfor gått inn for at linjen skal være søkbar. Jeg vil også trekke fram det engasjementet som dette forslaget om nedlegging har skapt. Vi har aldri sett et sånt engasjement i samfunnslivet og i næringslivet. De viser med tydelighet at de trenger skolene, de trenger folket. Et av de grepene som har vært gjort som gjør det litt vanskelig å skaffe arbeidsplass, det er jo den 24-25-års grensen. Vi fikk nettopp blomster fra en resa som var ferdig på byggfag. Han var så takknemlig for at han hadde gått på en god skole. Han var lærling i bedrift. Men han hadde ikke kunnet fullført den utdanningen hvis de forskriftene da hadde vært gjeldende. I svaret som jeg fikk fra fylkesrådslederen i sted, så står det at hovedforklaringen er jo at vi ikke tar imot flere flyktninger. En av de hovedforklaringene. Det fødes få barn, vi tar ikke imot flyktninger. Når vi ikke da legger opp til å ta vare på de som vi har i kommunene, og gi de den nødvendige utdanningen, så går det jo den veien at vi også mister de.
Knut Hamsun videregående har hatt flere av de. I svaret så ser vi også at jeg peker på nødvendigheten av universitetsutdanning. Det ble ikke sagt noe om fagskoleutdanning, yrkesutdanning som tiltak for å styrke befolkningen i Nordland. Det er kjempeviktig. Jeg håper, og har nå enda ikke mistet helt trua, for jeg vet ikke om det er fylkesordfører jeg må utfordre til å spille på lag med. Fylkesrådslederen kan kanskje åpne for noen samtaler der vi ser spesielt på Nordsalten. Fordi Knut Hamsun får nå ansvaret for det samiske. Samisk språkforvaltning, samisk kultur. Men den samiske språkundervisningen, den er flyttet fra Aran til Bodø videregående skole. Og ikke til Knut Hamsun videregående skole. Det vil ha styrket skolen. Og friluftsliv, det er helse, folkehelse på sitt beste. Men de må få mer enn en uke på seg for å skaffe elever. Da var tiden ute. Takk. Da er det neste taler, Siriana Stormo Pettersen, Miljøpartiet De Grønne. Deretter er det Cassandra Bedrup Betz-Ass. Takk, fylkesordfører. For Miljøpartiet De Grønne så er det noe usikkert hvorfor ikke fylkesrådet i større grad har vektlagt skolens egne muligheter til innsparinger. Der ligger nok ikke alle løsningene, men og i større grad lytt til det som skolene sier, selv det tenker vi at kan bidra til å spare inn. Jeg håper at fylkesrådet i større grad ser på disse mulighetene fremover, særlig med tanke på den saken om videregående som kommer etter jul. Og i forbindelse med dette fylkestinget så har vi møtt mange delegasjoner, for ikke å snakke om den debatten som har pågått ute i media. Og vi mener at det har kommet inn mange gode og konstruktive forslag fra tillitsvalgte og fra skolene selv, som det bør ses nærmere på. Konsekvensene av det forslaget som flertallet i komiteen har stemt for, det som SV, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og KrF har stemt for i komiteen, de er dyster og de er alvorlige for ungdommene våre. Vi tvinger altså våre ungdommer på hybel og flytte fot. Og fylkesordfører, vi vet at de er sårbare. Og dette er en problemstilling som har blitt tatt opp av både elevorganisasjonen og ungdommens fylkesting. Elevene, ungdommen våre, må skjermes. Og de må satses på. Og derfor så går Miljøpartiet De Grønne for fellesforslaget fra opposisjonen. Derfor så prioriterer Miljøpartiet De Grønne, og derfor så satser vi på ungdommen. Og det ble her fra talerstolen av representanten Kim Shea henvist til sang vi fikk høre ved åpninga. La meg få lov til å gjenta det for fylkestinget, fylkesordfører. Hør på meg, roper Svein på 7. Men en voksen sier, nei, nå hører du. Hos hvem du bor, bestemmer vi, for verden er så vanskelig. Flytting må man regne med. Du får nye venner et annet sted. Ikke gråt, lille Svein. Hør på meg, sier Svein igjen. For barn har rett. Og våres elever har rett til å bli hørt når de sier at de ikke vil at deres videregående skoler skal bli lagt ned. Og når de sier at de ikke vil flytte på hybel. Takk. Det var representanten har pådraget en replikk. Kim Haugen Schei, vær så god. Takk, fylkesordfører. Jeg må takke representanten for en fin sitering av teksten. Men jeg stusser på litt for representanten her. Snakker om at vi skal legge ned skoler. Vi skal ikke legge ned en eneste skole. Så kan da representanten forklare meg hvorfor representanten henviser til det? Da ønsker vel representanten å svare. Vær så god. Jeg er nå usikker på om jeg har referert til at det skal legges ned noen
skole, fylkesordfører. Så vil jeg si at vi i Miljøpartiet De Grønne registrerer at det har blitt gjort noen endringer i forhold til det fylkesrådet la frem. Og vi er veldig glad for at man velger å spare noen linjer. Men vi mener at dette ikke er nok. Og derfor så har vi i opposisjonen gått sammen og presentert et alternativ som skåner ungdommen vår. For ungdommen er vår fremtid. Og om vi skal ha et grønt, skapende og attraktivt Nordland, ja, da må vi verne om ungdommen vår. Vi må høre på dem. Og ikke bare det. Da må vi satse på ungdommen vår. Takk. Var replikkordskiftet over? Neste taler er Cassandra Bredrup Petsas, og deretter er det Lita Lekang, Arbeiderpartiet. Vær så god. Fylkesordfører, fylkesting. FRP har fremmet et felles forslag med Høyre, Rødt, MDG og Venstre, hvor vi beholder alle de videregående linjene og gjør dem alle søkbare til høsten. Så kan man se hvordan utdanningsvalg elevene ønsker å gå, og starte opp klasser på bakgrunn av faktiske søkertall. Å legge ned linjen nå, før søkerprosessen er over, er uakseptabelt. De fleste elevene har allerede bestemt seg, og dermed handler det om respekt for de valgene som de har tatt for fremtiden sin. Vi i FRP reagerer dessuten på at fylkesrådet i de senere år har økt antallet elever som kreves for å opprette en klasse, samtidig som at antallet elever går ned. I tillegg teller ikke fylkesrådet med i sin beregning voksne som ønsker å gå i de aktuelle klassene. FRP mener det er viktig at fylkeskommunen i sterkere grad bidrar til kvalifisering av nettopp voksne elever for å tilfredsstille næringslivets krav og etterspørsel, og voksne elevers utdanningsønsker ses i sammenheng ved oppretting eller nedlegging av studietilbud. Sånn som det er lagt opp til i dag av fylkesrådet, og med de kuttene i tilbudsstrukturen som fylkesrådet har foreslått, vil det bli færre linjer i distriktene. For det er, med fylkesrådets innstilling, de minste og mest sårbare kommunene som rammes av forslaget og rammes hardest. Dette førte færre ungdommer og mindre tilgang til kvalifisert arbeidskraft for lokalt næringsliv. Det er synd at ungdommer i 15-16 års alderen må se seg nødt til å flytte vekk for å kunne ta studieønsket sitt. Særlig når man vet at de oftest ikke ønsker dette. Derfor blir noen likevel værende igjen på hjemstedet sitt. Men det er en pris å betale for det. For da vil de måtte velge et av de videregående tilbudene som tilbys der, og som kanskje de ikke er like motivert for å gå. Og dette kan igjen bety mer frafall fra skolen, som selvsagt er lite ønskelig. Det er også meget feil signal at fylkesrådet vil legge ned enkelte linjer for at de ser det mer hensiktsmessig at ungdommen skal gå andre linjer. En sånn holdning rokker ved elevene sin valgfrihet. Det er viktig at elevene har mange ulike tilbud å velge mellom for å sikre motivasjon for skolen. Takk. Da takker vi representanten. Neste taler er Rita Lekang, Arbeiderpartiet, deretter Dagfinn Olsen, Fremskrittspartiet. Vær så god. Fylkesordfører, som medlem av yrkesopplæringsnemnda er jeg så heldig å få være med og dele ut fagbrev til våre ungdom rundt om i hele fylket. Ungdom som står med fagbrevet i handa og er klar til å ta fatt inn i arbeidslivet, med fremtidstro og med forventninger. Jeg bruker å si at ungdom er Nordlands gull. Det er de som eier fremtiden. Det er de som er gode, og vi gir dem en god utdanning. Og det er noe med det viktigste vi kan gjøre. Det er vår oppgave. Men, fylkesordfører, slik som situasjonen nå er blitt, så står vi overfor store utfordringer som vi må håndtere, vi må ta grep, og det er krevende. For det første får vi kutt i overføringer fra staten. For det andre så er nedgangen av ungdommer mellom 16 og 18, ja, det snakkes om 450 stykker de kommende årene. Og det utløser mindre penger til oss. For Arbeiderpartiet er det to overordnede mål som vil være styrende i den pågående arbeidet med tilbudsstrukturen. Vi må ha læreplasser til alle. Alle som begynner på en utdannelse må kunne fullføre den. Utviklingen er positiv, men det er uaktuelt å starte opp skoleplasser hvis man ikke har en læreplass i enden.
Så nu må vi også tilpasse tilbudsstrukturen til nærings- og arbeidslivet. Det har vi bestandig måttet gjort, og det skal vi fortsette med. Det betyr at næringslivet og arbeidslivets behov vil være styrende når vi skal ta vanskelige avgjørelser som vi må gjøre i dag. Og det er et stort engasjement i denne saken. Det så vi ikke minst her på mandagen. Og vi har lyttet til tilbakemeldingen. Vi har lyttet til de som har vært her. Og vi har letet etter rom for oss å satse enda mer på utdanning. Dette har en kostnad. Det vi gjør er å ta penger fra samferdsel. Det blir mindre vei. Vi legger inn i utdanningstilbudene utifra to kriterier. Jeg nevnte som første lange avstander. Både TIP i Brønnøysund, studiespesialisering i Steigen og Kleiva har lange avstander til samme utdanningsprogram. Derfor prioriterer vi disse tilbudene. Vi ønsker ingen flere på hybel. Det andre kriteriet er viktige, altså at vi må følge opp viktige program som etterspørres. Alle tilbudene som legges tilbake etterspørres av arbeids- og næringslivet. Og det gir god relevant utdannelse for arbeidslivet og har en viktig funksjon i lokalsamfunnet. Vi er altså utrolig glad for at vi har kunnet finne rom for en sånn satsning på utdanning. Det går bra i Nordland. Det går også bra med elevene våre. Vi får gode resultater. Flere har klarer å gå gjennom hele videregående opplæring. Og vi i Arbeiderpartiet har et klart mål. Alle skal fullføre videregående skole. Da var tiden ute. Representanten har pådratt seg en replikk. Per Gunnar Skotom, vær så god. Takk, fylkesordfører. Det var bare et lite spørsmål knyttet til at representanten sa at det ville være uansvarlig å videreføre klasser hvor det ikke var en læreplass i andre enden. Men nå legges jo ned en rekke klasser hvor det lokale næringslivet ikke bare har garantert læreplasser, men faktisk også garantert arbeid etterpå. Hvordan ser representanten på det da? Ja, det er jo utfordrende. Ja, da gir jeg ordet til representanten. Vær så god. Fylkesordfører. Det er utfordrende akkurat det som han, representanten er inne på. Vi prøver å etter så langt som mulig få til at vi oppretter skoleklasser og at det er læreplasser. Og vi har en lærlingegaranti som vi skal gjennomføre. Takk. Da er det Dagfinn Olsen, Fremskrittspartiet. Mens Dagfinn Olsen har ordet, så vil fylkesordføreren begynne å vurdere strek. Vær så god, Dagfinn Olsen. Fylkesordfører, fylkesting. Ja, hva er det vi snakker om? Jo, vi snakker om den viktigste ressursen for Nordland i fremtiden, det å få utdannet ungdommen vår. Det er nemlig slik at det at ungdommen selv får vel hva de ønsker å gå, det er viktig for de valgene de gjør og hvorvidt at de blir værende i Nordland. Hvis vi skal foreta de valgene for dem, så kan vi nettopp risikere det at vi får flere hundre per måned som flytter ut av vårt fylke. Hva må gjøre skolene i Nordland så attraktive at vi kan tiltrekke oss elever fra andre fylker også? Selv om det koster fylkeskommunen noen kroner, så kan jo det faktisk i neste omgang være med og gjøre at vi øker antallet nordlendinger på sikt. Jamfør næringsavdelingen sin sak for en del år tilbake, siden de skulle ha 10.000 nye innflyttere til Nordland, nye landsmenn om så var. Så er jo dette også et grep å gjøre for å få flere til å bli værende i vårt fylke. Det er jo å tilby også ungdom fra andre fylker attraktive studieplasser i Nordland. Det koster noe, men kanskje er samfunnskostnaden i endeløpet et positivt tall. Det er nok slik at det enkleste er å fjerne klassene. Når jeg ikke barberte meg i morgen, så barberte jeg meg. Jeg skar ikke av med hodet. Den klassen selvfølgelig har gjort det, for da har jeg slått på og barbert meg flere ganger. Men sånn er det faktisk også med utdannelsesløpet. Hvis man fjerner muligheten for elevene for å søke på det, ja, så fjerner du det. Men gjør det søkbart, da får vi tallet til slutt på hvor mange klasser vi ikke startet opp. Inneværende år så er det 19 klasser som ikke ble startet opp fordi at det var for få søkere. Men elevene i stor grad fikk sitt første valg, og det er det viktigste. Så en liten stemmeforklaring. Punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag, fellesforslag, ber om å bli stemt punktvis over, for det har sneket seg inn en inkurie der.
Vi har i vårt alternative budsjett et ønske om å opprettholde frisørlinja på Bodø videregående. Her i forslaget så ligger det at den skal opprettes på Bodin. Vel vitende om at vi har etterspurt tall. Det skulle koste 700 000 å opprette 8 plasser i Narvik. Det kom på 2,4 millioner. Økonomisjefen forteller at det skal koste 2 millioner på å flytte 30 plasser fra Bodø videregående til Bodin videregående. Det går ikke ihopen. Derfor så ønsker vi å opprettholde det, og heller flytte salg og service til Bodin, slik at man kan få flyttet helse og oppvekst inn til Bodø videregående. Da sparer vi penger i begge ender, og vi gjør det enkleste. De som har fått etablerte lokaler som de trives i, får fortsatt være der de er, og vi påtar oss ikke en kostnad i å flytte dem ut til Bodin. Takk. Takk. Da spør jeg representanten Dagfinn Olsen, kommer det frem i det dokumentet vi har? For Fremskrittspartiet er representert i komiteen, og de har behandlet den to ganger. Men vi får se på hvor vi kan gjøre det. Da har Geir Jørgensen Rødt, Mona Nilsen Arbeiderpartiet, Stig Tore Skogsholm Høyre, Monica Sande Senterpartiet, Simon Jonsen Arbeiderpartiet, Mai Valle andre gang, Kristian Thorseth SV, Linda Veronica Eide Arbeiderpartiet. Da har vi etter fylkesordførerens mening gått ganske god runde rundt i alle parti. Og Per Gunnar Skottom er registrert som andre gang. Kan fylkestinget være med på å sette strek? Der kan fylkesting nummer 14. Da kan fylkestinget sette strek. Og da er det ikke replikk. Og da er det også sånn at ordbruket må være veldig godt tilpasset at det ikke er anledning å tenke seg. Vær så god, Geir Jørgensen. Ja, takk for det. Jeg skal forsøke så godt det er mulig å imøtekomme det siste. Ja, det er det letteste å skylde på andre. Å skylde på regjeringen. Vi har ifra Rødt ganske mye usnakket med sittende regjering. Det er ikke det det står i. Men er man uenig og føler seg dårlig behandlet, og ellers det kloke folk, så kan man jo forvente at man legger en motstrategi. Og spesielt i så viktige saker som det her er. Det her er fremtiden til ungdommene våre. Og helt ifra første stund i saksdokumentene som kom først, så er det betydelige skjevheter både i språkbruk og i tallbruk. Jeg kommer fra det som her i sakspapirene blir kalt for Nordfylke. Det er altså bare på værmeldingen at vi skal høre om Lofoten, Ofoten og Vesterålen. Det er tre regioner som er borte i det her fremstilt. Og samtidig så ser vi det at man forsøker å skyve det foran seg som et stort problem og et faktum som blir fremholdt som sannhet, at det skal være så mange færre 16-åringer fremover. Ifølge den saksdokumentene som alle sammen har fått her, så er vi da i det som heter Nordfylke. Vi er 903 16-åringer. I 2040 så skal det være 879, ifølge prognosen. Du trenger ikke videregående utdanning for å regne deg frem til det, at den nedgangen i antall 16-åringer i Nordfylke, den er på 24 elever. Og her skal man i gang med en flyttesjau, også i denne delen av fylket. Og det står her i fremstillingen at regionen er stor og geografisk utfordrende. Ja vel, den er det. Og skolestrukturen i nordlige deler av Nordland ser ut som den gjør, fordi at geografien er sånn som den er. Og vi har skole som er små fra før. Jeg skal trekke frem Hassel videregående skole, som nå står i fare for å miste to tilbud. Og det finnes en nedre grense for hvor langt man kan gå for å demontere en skole. Det snakkes ellers om at man skal ha
fagmiljø av en viss størrelse, men for de minste skolen, sånn som Melbo er, å miste to tilbud, det er begynnelsen på slutten, og jeg må virkelig bare beklage at ikke fylkesrådet posisjon klarer å legge en motstrategi mot det de ellers protesterer på. Da var neste taler Mona Nissen av Arbeiderpartiet, deretter Stig Tore Skogsholm Høyre, så kan fylkesordføreren berolige representanten Mai Valle står på listen. Fylkesordfører, vi er nødt til å ta grep i tilbudsstrukturen. Det er 500 færre ungdommer enn for 8 år siden. Og allerede i 2023 så er det 405 færre elever enn i dag. Færre elever gir flere tomme pulter. Tomme pulter, det fører til at flere linjer faktisk ikke er blitt startet opp. Vi har hørt det flere ganger tatt opp i dag. Det skaper uforutsigbarhet for ungdommene. Det skaper uforutsigbarhet for ansatte, for viktige kompetansearbeidsplasser for å kunne gi gode skoletilbud. Man gir også ungdommene forhåpninger som faktisk heller ikke blir realiserbart. Og færre ungdommer, det er også nøye å koble opp mot budsjettet, fordi vi har et inntektssystem som rammer hardt når man har færre ungdommer. Det gir et stort nedtrekk i rammeoverføringen, og jeg kan jo nevne atter en gang at vi snakker om nesten en halv milliard. Nordland er et krevende fylke. Det er både langstrakt, og vi har spredt bosetting. Det er en grunn til at vi ser mye av det samme, for eksempel i Møre og Romsdal. Det gir oss større kostnader per skolepult enn mindre geografiske fylker. Den aller største innsparingen, det ville jo ha vært å legge ned skoler. Men vi skal ha gode, forutsigbare skoletilbud nært der ungdommene bor. Så til det aller viktigste. Neste år så skal det lages en sak om tilbudsstruktur i et fireårsperspektiv, nettopp for å skape en forutsigbarhet. Vi skal jobbe for å kalibrere det tilbudet sånn at vi får både reelle linjer som blir startet opp, og for å svare på arbeid og næringslivet sitt behov. Vi skal unngå å måtte ha runder sånn som det her, hvert desemberting, hvor vi sitter og må se på hvilken linje skal vi beholde, eller hvilken linje må vi legge ned. Takk, fylkesordfører. Da er neste taler Stig Tore Skogsholm, Høyre, deretter Monica Sande, Senterpartiet. Stig Tore Skogsholm, vær så god. Takk, fylkesordfører. Skal man være posisjonspolitiker i Nordland, så må man være veldig flink med tall. 284, 459, 486, jeg tipper vi snart ser 500-tallet, når historien om hvor dårlig regjeringen behandler Nordland skal fortelles videre. Jeg interesserer meg imidlertid mer for et annet tall, 702. Det er antallet færre nordlendinger tredje kvartal i år. Det er en nedgang som kommer i et fylke hvor vi de siste 4 årene har sett en politikk bli ført hvor det blir vanskeligere og vanskeligere å bo i hele fylket. Samferdselstilbudet kuttes, distribuerte fylkeskommunale tilbud som tannhelsetjenesten legges ned mange plasser, og det skal bli vanskeligere og vanskeligere å ta videregående utdanning. Jeg kan ikke stå på talerstolen i denne saken uten å snakke om Nord-Norges beste videregående skole, som er Sandnessjøen. Hemmeligheten bak en gjennomføringsgrad på 89%, bak Nord-Norges høyeste karaktersnitt og bak trivselmålinger i toppklasse, er egentlig ikke så hemmelig. Godt og systematisk arbeid med lokalt næringsliv, det sikrer et godt lærlingtilbud. En god tilbudsstruktur sikrer muligheter nær folk. Eller kanskje vi skal si at alle skal med.
God rådgivning, den sikrer at elevene treffer blink på linjevalgene. Forsvinner linjene, så brytes denne dynamikken. Elever som ville hatt best av et lokalt tilbud vil måtte pendle, eller de havner på linjer som passer dårlig. Resultatet av dette trenger vi ikke å forske på. Resultatet vet vi. Lavere gjennomføringsgrad, det gir utenforskap, det koster vårt samfunn mye mer enn et skikkelig skoletilbud gjør. Og dette er mennesker som vi er satt her for å hjelpe. Til og med ungdom, som er de flotteste menneskene vi har i vårt fylke. Fylkesordfører, jeg ønsker meg en politikk som utvikler Nordland og som gjør det lettere å bo i verdens vakreste landsdel. Dette ønsket det deler jeg med herskara av protestvelgere som trodde det var en sånn endring de stemte for ved høstens valg. Som Høyre har gjentatt til det kjedsommelige, men som i det siste ble bekreftet, blant annet fra Agenda Kaupang-rapporten, så sender fylkeskommunen penger ut av vinduet. Det fyres med midler som kun har kommet nordlendingen til gode. Han som bor på kysten, hvor veien hans har propell og ror, og hvor reisen hans til fylkeskommunale tjenester må ende i regionsenteret og ikke starte der. Å rive opp tilbud med rota, det gjør at man ødelegger noe som er skapt og utviklet over år. Det er ikke bare å fortsette igjen når man ser at man har gjort feil. Vi vet at det finnes handlingsrom, og det er i sånne omstillingssituasjoner at det må brukes. Det er for sent å finne penger til line når elevene har flyttet. Det snakkes om forutsigbarhet, men hvor forutsigbart er det når posisjonen i fylkesrådet foreslår å legge ned linje, for den samme posisjonen i fylkestinget benåder enkelte linjer basert på hvor sint folk blir. Høyre vil at folk skal få velge selv. Vi vil ha tjeneste nær folk, og det er det denne saken handler om. Takk. Da neste taler Monica Sande, Senterpartiet, deretter Simon Johnsen, Arbeiderpartiet. Fylkesordfører, hvis at fylkestinget skulle ha tatt avgjørelser basert på hvor sint folk ble, så har vi ikke gjort noen endringer. Og det er noe som heter Robert, så kommer vi inn på sånne ting. Vi er i en negativ spiral. Det er sant at vi er i en negativ spiral. Vi blir færre. Det har snakket om 500 færre siden for 8 år siden, og 450 færre ungdommer nå fremover. Han Sennesvik, representanten Sennesvik, sa noe om vi må tenke nytt, og vi er invitert da med den nye saken, og jeg håper at vi i lag kan greie å finne løsninger som gjør at vi kan få til mer og bedre tilbud fremover. Med å ta inn de klassene som vi tok inn nå, så har vi allerede gjort det vanskelig når det gjelder investeringer. 400 millioner mindre i investeringer er resultatet av de klassene vi faktisk har tatt inn. Vi blir mindre mange, og vi vil ha skolene der de er nå. Vi vil ikke at noen skoler skal legges ned. Så derfor så må vi ta egentlig litt på hver skole. Og så må vi tenke nå når vi kommer til den nye saken, kan vi gjøre ting på en annen måte. Så har det vært snakket om administrasjonen, og vi skal ta mer penger der. Det er jo allerede sagt at vi skal gjøre det. Jeg minner om at Fylkesrådet jobber med en sak som heter Bring oss i front. Der kommer det til å komme reduksjoner på administrasjonen også. Jeg tror heller ikke, som noen sa, at han Trygve Slagsvold Vedum kommer å redde oss. Vi må forholde oss til de rammene vi har. Da kommer vi til å måtte gjøre om 2 år også. Vi blir mindre mange. Det har jeg sagt flere ganger nå. Og vi må lage en politikk som passer til det. Da neste taler Simon Johnsen. Deretter det Mai Valle, andre gang. Fylkesordfører, dette er en sak som har vært svært krevende. Den har vært vanskelig fordi det omfatter videregående tilbud i hele fylket. Samtidig er det helt rett å gjøre de endringene som vi gjør i dag. For vi i Nordland, vi står overfor noen enorme utfordringer. Enorme utfordringer som også kan gi oss større muligheter til å lykkes. Men da må vi klare å ta de vanskelige valgene som gjør at vi fortsatt kan drive en fylkeskommune uten at vi blir straffet for det i ettertid.
De siste årene har pilene peket i riktig retning for Nordland når det kommer til at flere fullfører videregående i Nordland. Det er bra fordi vi er på god vei å få flere gjennom, men det betyr ikke at vi er i mål. I fremtiden så blir vi færre ungdommer. Det bidrar selvfølgelig til en spesset økonomisk situasjon som regjeringen har tvunget oss at vi må se på strukturen vår. Vi får altså nesten en halv milliard som vi må ta ned i fylkeskommunen. Og i dag så har vi alt for mange såkalte tomme klasserom i forhold til det vi har satt som inntakskrav på videregående. Det gjør at vi er nødt til å ta prioriteringer og legge ned noen linjer. Og det gjør at vi er nødt til å ta en tøff prioritering også for å opprettholde en studietilbudsstruktur som i fremtiden kommer til å møtekomme Nordland på en god måte, slik at vi fortsatt kan ha en desentralisert skolestruktur i Nordland. I veien fremover er det også helt avgjørende at vi ser godt på hvordan vi drifter hver enkelt videregående skole, slik at de driver mer effektivt og bedre samordnet. Dette tror jeg kan være innlysende positivt for at flere skoler kan stå sammen med en felles ledelse og imøtekomme fremtidens utfordringer på en god måte. Alt i alt kommer vi i Arbeiderpartiet ikke til å gi oss før vi har lyktes 100% med Nordlandsmodellen. For det blir en ting å gjøre, og det er å stå sammen i fremtiden for å skape fremtidsrettet og levedyktig Nordland for ungdommen vår. Og da må vi også drive økonomisk forsvarlig og ikke uforsvarlig som enkelte andre partier i fylkestinget. I den politiske plattformen så står den viktigste ressursen er de menneskene som bor der. Det er kunnskapen, kreativiteten og skapertrangen som gjør oss i stand til å løse morgendagens oppgaver. Da det er vesentlig at vi fortsetter arbeidet med å ha en forsvarlig styring av tilbudene, slik at vi kan være et godt fylke for ungdom som bor her. Da er det representanten Mai Valle andre gang, deretter er det representanten Kristian Thorseth, SV. Fylkesordfører. Nedleggelse, opprettelse. I 2013-2014 så ble også Kleiva lagt ned. Kleiva ble berget igjen av Arbeiderpartiet. Kleiva ble lagt ned nå og berget. Sånn oppstår begrepet om hvem som er helter. Det som jeg synes mangler i denne satsen, det er mer tyngde på yrkesfag. Det er når næringslivet spør etter arbeidskraft, når de tilbyr lærlingekontrakter, når de fremhever behovet for arbeidskraft, så er det faktisk behov for å verne om de yrkesfagklassene og den utdanningen. Det er veldig stor fokus på studiespesialisering og at Universitet Nord trenger studenter. Det går igjen. Det gikk også igjen i svaret jeg fikk fra fylkesrådsleder tidligere. I snitt er det 2 ledige plasser ved skolen. Det sies 459 i tiltredelseserklæringen vi mangler, og ellers har det vært mange variasjoner av det nedtrekket som de har. Da det ble stilt spørsmål i oktober om hvor mye av de 459 er allerede tatt ned, da kunne ikke Fylkesrådet for økonomi svare, men senere har han svart per mail. Og det er allerede 260. Så er vi kommet til i år, og vi ser at vi er påplussing. Men det er ikke tallene vi skal være opptatt av, men det er hvordan vil vi ha Nordlandssamfunnet? Og hvordan kan skolene være den vekstkraften som vi trenger? Takk. Jeg regner med det var fylkesråden for økonomi som var han. Så går vi videre til Kristian Thorseth, SV, deretter Linda Veronica Eide, Arbeiderpartiet. Takk, fylkesordfører. Det viktigste fylkestinget kan gjøre, det er å bygge en forutsigbar og god fremtid for innbyggerne våre, så spesielt for ungdommen. Derfor så er det ekstremt krevende at det finnes så få realistiske alternativer til å gjøre de endringene som nå er foreslått. Det snakkes her om søkbare linjer og hvor flott det hadde vært, og det får meg til å tenke når jeg var liksom 5 år gammel og bodde på Vikeide i Sortland kommune ved siden av en rolig, flott sånn
cowboy- og indianeraktig elv, og min far ved en anledning sa de at han hadde en kompis, kanskje de skulle ordne seg med en kano. Jeg gikk og drømte om denne kanoen, og denne kanoturen, og denne cowboyaktige livet jeg skulle få leve hvis bare den kanoen kom i hus. Det gjorde den aldri. Og opposisjonen sine linjer, det minner meg litt om det. Det kanolinje. Skal love noe som kanskje dukker opp, men som sannsynligvis ikke gjør det. Det er ikke å ta vare på ungdommene våre og gi dem en forutsigbar fremtid. De økonomiske jernlovene, de er ubønnhørlige og nådeløse. Og i dagens situasjon så er det sånn at man må ty til nærmest overnaturlige fenomener hvis man skal få plass til de tingene som en mer spandabel og distriktsvennlig regjering ville gitt oss økonomisk handlingsrom til. For SV så har det derfor i denne prosessen vært viktig å prioritere distriktene. Derfor så er vi veldig fornøyd med å ha klart å beholde studiespesialisering i Steigen, friluftslinja på Knut Hamsun, skogbrukslinja i Hattfjelldal, og som naturbruk på Kleiva og flere andre linjer som er viktige. For sektoren utdanning isolert så er det selvfølgelig mye man kunne ønske annerledes. Restaurant- og matfag i Vesterålen, reiseliv i Narvik, byggfag, Hamarøy. Flere andre linjer hadde i en bedre verden vært mulig å opprettholde. Det er imidlertid umulig å bruke penger man ikke har. Det som det vanskelige oppgaven som posisjonen her forsøker å løse, det er litt som å stappe en for stor madrass inn i et litt for lite stretchlaken. Det er fryktelig frustrerende, så uansett hva du gjør, så får du ikke dekning for alt. Takk. Da neste taler Linda Veronica Eide, Arbeiderpartiet, deretter det Per Gunnar Skotholm, andre gang. Fylkesordfører, det er krevende å få et nedtrekk på 500 millioner i kommende perioder. Det er krevende å få stadig færre 16-åringer som gir mindre overføringer til fylket. Og det er krevende å legge ned linjer i videregående skole. Vi fylkespolitikere har fått utallige henvendelser fra lærere og tillitsvalgte som kjemper for sine linjer. Jeg har stor forståelse for at man ønsker å beholde linjen, og det er overhodet ikke enkelt å være med på å gjøre det stikk motsatte. Det er ikke bare fylkeskommunen som sliter med befolkningsnedgang. Mange kommuner sliter også med at elevtallet går ned og må redusere antall barne- og ungdomsskoler. Den prosessen har vi hatt i den kommunen som jeg kommer fra, og det kan jeg fortelle at det har vært veldig krevende. Men de store partiene, de store ansvarlige partiene i min kommune, Arbeiderpartiet og Høyre, sto i lag om den vanskelige saken og tok en beslutning selv om det var upopulært. Vi gjorde det selv om vi visste at vi ble straffet i valgkampen. Grunnen til at vi gjorde det var at det var nødvendig. Vi tok ansvar. Akkurat det samme må vi gjøre denne saken selv om vi ikke legger ned skole med linje. Vi må ta inn over oss at vi har færre elever, og at det blir enda færre fremover. Vi må rigge den videregående skolen til den virkeligheten vi står i, selv om det er vanskelig. Takk. Takk til representanten. Da er det neste taler, så er Per Gunnar Skott om, og det er 2 minutter andre gang. Vær så god. Takk, fylkesordfører. Om jeg skulle finne på å trykke til litt mot Senterpartiet, så er det fordi at jeg mener å ha registrert at gruppeleder i Senterpartiet kommer etter meg, og kan da velge om representanten ønsker å svare på det jeg sier, og eventuelt også bli sittende med, stående med siste ordet. Det er, har vært, altså jeg må jo gratulere igjen Senterpartiet med den sterke framgangen i valget. For det var en protest på en sentraliseringspolitikk fra de sentrale myndighetene, som undertegnede kan si den protesten støtter vi fullt opp i Rødt. Samtidig så er det allerede inntrådt en skuffelse i Nordland, knyttet til at det er ingen som ser noe politisk avtrykk av den framgangen som Senterpartiet har hatt.
Du, altså selv det her som ble nevnt i den politiske plattformen om å gjenopprette klinikken på Sømna, måtte jo undertegne løftet her for at det skulle bli, eventuelt bli synlig og få en iverksettelse. Poenget det at Senterpartiet, hvis de mener noe med den politikken de har gått til valg på, og som de fortsetter å få framgang på, så må man begynne å gå imot den alminnelige strøm, og ikke knytte seg til det som var budskapet fra fylkesrådet for et år siden, hvor de var ute i avisene, for å skryte av seg selv for at vi står han av, vi står i stormen, vi tar ansvaret, vi kaster ikke korta, vi verksetter nedskjæringspolitikken. Det snakkes om overføringer. Nei, det ikke overføringer vi får. Og nå må vi begynne å bruke et riktig språkbruk. Vi får tilbakeføringer. Vi får altså en andel av den verdiskapningen som skjer, ikke bare i Nordland, men som i alle distriktene i Norge. Vi må begynne å komme på offensiven knyttet til hvor verdiene skapes, og hvem det også som har rett til oss å få tilgang til det her som en del av det å leve sine liv. Og den utfordringen ønsker jeg at Senterpartiet med å ta, og ikke bli med på den videre lydige nedskjæringspolitikken. Og vi har penger for en periode, og vi skal vinne et valg om 2 år for å snu den generelle utviklingen i dette landet. Og jeg ønsker dere alle velkommen. Takk. Takk. Da det Kim Haugan Skei, Senterpartiet. Vær så god. Fylkesordfører, jeg registrerer at tida stod og startet før jeg kom på talerstolen. Der, takk skal du ha, fylkesordfører. Nordland er et stort fylke. Vi skal sikre bosetting i hele Nordland. Vi skal ta hele Nordland i bruk, og vi skal sikre at hele Nordland kan være i bruk i fremtiden også. Det sånn, fylkesordfører, at når man skal styre i politikken, så må man gjøre noen vanskelige prioriteringer og vanskelige kutt. Det ble tidligere fra denne her talerstol fylkesordfører referert eller stilt spørsmål med hvorfor vi ikke skal kutte i administrasjon. Vi skal kutte 230 millioner i egen administrasjon, så det svart på. Vi skal sikre en framtidsrettet struktur. Det har blitt mindre skoleelever, og det faktum må vi ta innover oss. Det har blitt mindre folk, det blir mindre unger i hele landet. Statsminister Erna Solberg har også sagt at vi må bli flinkere på å produsere barn, og det vi enige med statsministeren i her i Nordland. Men så må man jo også få si at i denne sammenhengen så ble det gjort en for dårlig jobb for 16 år siden. For 16 år siden så lagde vi for lite barn, og det den utfordringen vi står med nå. Det må vi håndtere nå, men vi kan lage mer barn i tida fremover, og da kan vi få flere skolelinjer. Økonomi og budsjett er en sånn hårfin balanse i denne saken, og jeg skal prøve å holde meg innenfor grensa i akkurat den der biten der, fylkesordfører, men jeg må få poengtere at man må prioritere hvordan man skal disponere de pengene Nordland fylkeskommune har til disposisjon, og jeg føler det at vi posisjonspartiene, fylkesordfører, vi har visst at vi er styringsdyktige. Vi velger faktisk å gjøre de prioriteringene man må gjøre for å kunne drive Nordland fylkeskommune på en sikker og forsvarlig økonomisk måte i mange år fremover. Så er det sånn, fylkesordfører, at det har blitt sagt også fra denne talerstol at vi skylder på regjeringen. Under denne debatten, fylkesordfører, så har undertegnede ikke nevnt regjeringen en eneste gang. Jeg er ikke henvist til regjeringen, fylkesordfører, men opposisjonspartiene har vært meget tydelig på at det er regjeringen som det har noen ting med å gjøre. Så det, fylkesordfører, føler jeg for at det er riktig å poengtere. Vi skal beholde alle skolene. Det er politikk som er bra for Nordland fylke. Takk, fylkesordfører. Takk. Da debatten avsluttet. Vi skal prøve å komme igjennom en avstemning her, og fylkesordføreren legger opp til å følge samme voteringer som var i komiteen.
Representanten Dagfinn Olsen sa at de har stemt feil i komiteen, eller jeg vil vel si det, eller man hoppet over to punkt. Og det er opposisjonsforslag. Høyre, Fremskrittspartiet, Rødt, Miljøpartiet, De Grønne og Venstre har et helhetlig forslag. Og i det forslaget så reserverer Fremskrittspartiet seg mot punkt 9 og 10. Da tar fylkesordføreren opp det forslaget som var fremsatt av Høyre, Fremskrittspartiet, Rødt, Miljøpartiet, De Grønne og Venstre, helhetlig forslag fikk tre stemmer, det skal jeg ikke ta med. Da tar jeg opp det minus punkt 9 og 10. Her voteres. De som er for det forslaget viser betegn. Minus 9 og 10. Da har forslaget fått 17 stemmer og er dermed falt. Så tar jeg opp punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag. De som ønsker å stemme imot punkt 9 og 10 viser det ved stemmetegn. I opposisjonsforslag så har vi stemt nå over alle punkt unntatt 9 og 10. Da tar jeg opp punkt 9 og 10. Og de som ønsker å stemme imot punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag viser ved stemmetegn. Her stemmes. Nei, fylkesordføreren gjorde det selvfølgelig omvendt, altså her. Nå er det sånn, altså motsatt skal det jo selvfølgelig være. Og det er sånn at de som ønsker å stemme for opposisjonsforslag punkt 9 og 10 viser ved stemmetegn. Ja, nei, vi skal ikke stresse, så skal vi ta det en gang til. Vi har vedtatt alle punkt i opposisjonsforslag unntatt punkt 9 og 10. I opposisjonsforslag. Da tar jeg opp punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag. De som ønsker å stemme for punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag viser ved stemmetegn. Seks stemmer. Ja, det har fått seks stemmer, men jeg må ærlig innrømme som fylkesordfører nå at det tror jeg ikke stemmer. For det var sånn, jeg prøver en gang til. Det var sånn at alle punktene i opposisjonsforslag, unntatt punkt 9 og 10, så Fremskrittspartiet har reservert seg mot, ble opptatt. Da gjenstår punkt 9 og 10, de to punktene som Fremskrittspartiet har reservert seg mot. Og da tar jeg opp punkt 9 og 10, de som ønsker å stemme for 9 og 10 viser ved stemmetegn i opposisjonsforslag. Da gruppelederen i Høyre har bedt om et gruppemøte, og det skal de få. Jeg skjønner at punkt 9 og 10 ble litt vanskelig. Vi tar fem minutter. Thank you.
Da setter vi fylkestinget igjen. Da prøver fylkesordføreren seg en gang til. Vi har stemt over alle punktene unntatt 9 og 10 i opposisjonsforslag. Og da gjentar jeg. De som ønsker å støtte punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag, viser ved stemmetegn. Her stemmes. Da har punkt 9 og 10 i opposisjonsforslag fått 5 stemmer og er falt. Så går vi videre til forslaget som kom fram fra Arbeiderpartiet, Senterpartiet, SV og KrF. Der oppfatter fylkesordføreren at punkt 1, 2, 3, 4b og c, 5a, 6a, b og c, 8a og d, 9c, 10, 12d, 13a, 15, 8c og d, 16c og 17 og 19 var enstemmig i komiteen. Og da tar jeg det opp. Og de som ønsker å støtte, beholder seg ro, de sier imot, viser med stemmetegn. Det er enstemmig. Så er det resterende, så er punkt 4a, 5b og c og d, 6d, 7, 8b og c, 9a og b, 2a, b, c, 13b, C, G, D, 14, 15, B, 16, A, B og D, og E og 18. Det var en flertallsinnstilling fra komiteen. De som støtter den forholdet seg ro, de sier motviser ved tegn. Hold kortene høyt. Det er 17 imot. Det betyr at forslaget fra Arbeiderpartiet, SV og KrF og Senterpartiet, der som startet med punkt 4a, er vedtatt mot 17 stemmer. Så er det punkt 11. Der er det flertall og et mindretall. De som støtter flertallet på punkt 11 forholder seg i ro. De som er imot viser ved stemmetegn. Og de som var imot i fellesforslaget, 3 stemmer avgitt til fellesforslaget for Rødt, Miljøpartiet, De Grønne og Venstre. Flertallet i komiteen var 5 stemmer. Så da tar fylkesordføreren det en gang til. De som er enige i fellesforslaget, altså i flertallsforslaget fra komiteen, det vil si punkt 11, forhold seg ro. De som er imot viser ved stemmetegn. Ja, 17 stemmer og er dermed falt. Da er vi kommet igjennom. Da må jeg minne gruppelederen om at det ligger noen uttalelser klar til signering. Det må gjøres umiddelbart. Så skal det komme noe mat, tror jeg. Og så er det møtet er ikke hevet. Og så mener jeg at det er bebudet noen gruppemøte. Så da er vi klar. Møtes i morgen klokka 09.00. Og da er det altså økonomiplan og budsjett som skal behandles. Da er møtet hevet.